att jag ska se. Jag gör så här, så här luktar det verkligen gott. Luktar det raps? Yes, här luktar det ju! God morgon! Ja, nu driver han bakom min berlinerkranser så han tycker det ska samla jul i Tyskland så väldigt. Kämpefint, men vi har inte berlinerkranser till jul i Tyskland. Jag beklagar. Oh, shit. Det lukter skikkelig jul. Ja, hva er det? Det er jo krydder som nellik og kanel og muskatnøtt og ingefær. Og, ja. Det er litt morsomt at de lukter jul av krydderne. Ja, hvorfor gjør de egentlig det? Fordi der de kommer fra så feirer de jo ikke jul engang. Nei, det stemmer. Men da krydderne kom til Europa først, da det først kom med kanel og med muskatnøtt og sånn, så var de så dyre at bare de som hadde utrolig god råd kunne kjøpe krydder. Og folk flest, de kunne bare smake på krydder en gang i året, og det ble da selvfølgelig juletida. Ah ja, vi har jo vært der selv, det glemte jeg å si. Så vi har jo sett hvordan det ser ut, og det tok jo oss utrolig lang tid. Det tok jo oss hele 6 år å komme oss til krydderene. Ja, men vi somlet litt da. Ja, men tenk på at det ikke fantes noe Suez eller Panama-kanal for 400 år siden. Da nederlendene seilte krydderøyene, eller sørmarokkene som de heter i dag, var turen utrolig lang og farlig, og det er derfor krydderne var så dyre. Vi var på Banda, og der var det faktisk en del av den gamle arkitekturen som sto igjen. Og da fikk man liksom en idé om hvor rike de var en gang i tiden. Noe annet som slo meg var at man vet jo ikke hvordan krydderne ser ut i naturen. Fersk nellik for eksempel hadde man nok aldri kjent igjen, og muskatnøtt, de vokste på tre, sånn som fersken. Det er jo veldig fint å se at krydderne spiller en så stor rolle fortsatt i dag, selv om prisen har gått kraftig ned. Men så var det jo den plassøpleren. Jo jo, men det finnes jo håp. Det har for eksempel blitt sett opp et system der for resirkulering. Jo, men det ser ikke ut som om det har trengt helt inn hos alle. Nei, det kan du si. Men heldigvis er det en politimester Bastian i byen som passer på og underviser om plastproblematikk og miljøvern i skolen. Og så lærer han husmødren også når hun skal resirkulere plast og lage fine vesker som det er. Noe som var utrolig fint var at selv om vi lå midt i byen, så fantes det mye spennende under vann. Men vulkanturen din, den ble ikke noe høyere. Nei, vi hadde jo håpet på skikkelig utsikt, og så kunne ikke de ha fått skyene flytte seg. Jo, men hvis vi skal oppsummere Banda, hva synes du? Jo, jeg synes det var fint. Da fikk vi også fylt opp lagret med krydder. Så har vi det først da. Krydder tror jeg vi har livet ut nå. Og så går turen videre til... Ja, skal vi avsløre? Nei, det synes jeg ikke. Nei, da gjør vi ikke det. Hvordan er det smaksløret? Da gjør det beste.